Der sitter han jo. Der var han, gitt. Ja, da er jeg rett og slett på plass her i Straumen i Narvik igjen. Nå er det altså blitt slutten av juli. Jeg var her også i begynnelsen av juli. Nå har jeg altså vært på tur i en liten måned oppover i Finnmark. Og så er jeg nå på vei hjem. Og så slipper jeg innom en tur til her i denne strømmen. Her var det så fint, synes jeg, og så passet det greit å slippe innom her nå. Nå er klokka 6. Det er 2,5 timer til 4. Strømmen er egentlig ganske så fin. Været er, det er grei temperatur, litt vind, litt småregn. Egentlig ganske perfekt. Nå snakker vi. Oi! Der sitter han, gitt. Nei, der satt den. Hva skjedde der da? Flua jeg falt på. Følte at jeg fikk satt den ganske godt, men jeg er overrasket at flua mi var så langt til høyre. Den er helt der borte. Så den var med der. Vaker liksom 10 meter lenger nede enn det jeg klarer å kaste. Oi, den var nærmere. Så klarer det. Der var den. Jeg fikk ikke skikkelig tilslag på den. Den kommer imot. Det er ingen stor fisk, sikkert. Nei, den er bare en liten fjert. Kan gå godt med deg, lille venn. Kast. Den kommer seilende ned der hvor den er vaka. Den kan ikke ha vært langt unna de fiskene der. De er jo bedre enn den på de kastene, altså. Han har satt på en litt stor, lys, rosa rekevariant. Men det kan funke uti her. Det blir lettere å kaste over den. Mye lettere å kaste den. Den flyr jo den. Så jeg vil ta på den. Nesten nedi leia der nå, vel. Jeg kommer meter lenger frem nå.
Der var han, gitt. Jeg har ikke fått noe skikkelig tilslag på ham. Det er vel bare en liten en igjen. Han kommer imot i hvert fall. Dagens største da, får vi si. Det kan vi si. Men den er ikke veldig stor. Han har slukt den nå. Slapp av. Slapp av. Det er noe løs, kompis. Du har faktisk ganske mye lus. Da går du, kompis. Fikk han noen. Hva dere tror? Nå blir det en knallrosa røyke. Se på den der. Det er bare en ting å gjøre her. Kom igjen. Se på det der greiene der, her. Har du sett? Du vil ikke ta, ikke knø. Den må ha gått rett over huet på han. Han må ha sett den. Ok, da ble det en sånn en rar jiggy-variant som jeg har begynt å kalle for freak. Så da må vi ta den. Det må jo gå an å få han til å ta noe i hvert fall uti der, det er jeg helt sikker på. Der, ja. Der er de står. Men snurrer mitt der nede. Å, skiten! Der var det et eller annet. Det er typisk at laksen kommer sigende når det stopper da, eller rett før. Så jeg bare kaster bort der og se om det skjer noe. Der sitter den jo! Oi! Her har du sett. Den må ha vært ganske svær. Du så den jo der også. Den er da ganske svær. Den ser ikke stor ut i vannet. Det er en kilosfisk i hvert fall. Flott fisk.
Rundt kiloen. Å ja, se. Har du sett så jævlig? Se på ryggen. Se på ryggen. Det er helt tjukt av lus på han. Jeg skal ta hjelp av dere, kompis. Faen, hva får han av dette dritet her? Det er tjukt på ryggen på denne stakkaren her. Jeg har sår på ryggen. Går bra med deg, kompis? Ja, bare går du. Se med lus. Nå bare står der, han. Vet du hva du gjør da? Så gir han en lite kakk på halen. Jeg står nok rett bak kanten, så er de opp forbi av og til. Der var den på der også. Det var litt ned. Så får jeg slappe av, du lille venn. Så får jeg ut igjen. Han var full av lus her nå. Nei! Der var den igjen. Det var en ok fisk det. Så jeg tror vi kan konkludere med at det er cheeky, eller freaky, om du vil. Som er tingen. Så sjøen altså ut forbi brua der, den er nå på vei opp. Her inne så er det fortsatt på vei ned. Det renner ut. Denne fjorden her inne forbi brua tømmes ikke like fort som fjorden der ute når det fjærer. Så den her henger litt etter. Men nå er det ikke lenge før sjøen der ute. Den går jo opp, og denne går ned, og snart møtes de. Og da bikker det over og begynner å renne innover. Da må jeg gå en annen plass. Da går sannsynligvis fisken over en annen plass. I starten så steller de seg sikkert rett innenfor bak brua der, holdt på å si, på denne siden. Etter hvert så blir strømmen så sterk at de trekker bakover og kommer normalt oppover og på baksiden av den tuppen som jeg stod på tidligere. Så dette blir akkurat som å fiske i en svær elv, bare at det endres hele tiden. Oi, oi, oi. Har du sett da, mann? Har du sett da, mann? Så nå har jeg fisket på tuppen der, og så på denne siden av tuppen. Og så jeg går og fisker på tuppen igjen, og så på den andre siden av tuppen, for nå begynner strømmen å gå den veien.
Dette her er snodige greier. Jeg prøver noen kast. Det strømmer voldsomt her nå, men jeg har vaket et par ganger på det der. Borti strømmen der, så det er voldsomt strøm da. Der ja, der var han. Det var akkurat der han har vakket. Hekka. Nei. Se der. Var han. Det er så rar bånden er uti her. Det er liksom strand, og så går det stup rett ned hele veien nedover her. Strømmen som graver ut. Nei. Det der er skikkelig dypt. Det går strand ut, og så bang rett ned. Merkelige greier. Det er altså ikke lenge siden jeg sto og kastet på tilsvarende strømstyrke, men da rant det den veien. Ganske snodig. Den er sterk strøm. Ikke dette nå. Jeg går i bilen og tar meg en pause og noe mat før han Per kommer. Ses vi igjen da. Nå var klar å komme oss av denne jævla steinen da, uten å tryne. Ikke nesten. Her kan du stå, men ikke der. Der er det dypt rett ned. Ja, der står altså bobilen. Og nå er det øyeblikk. Full der vakta det. Det er øyeblikk full flo. Så skal vi gå bort på brua her og kikke litt. Det er jo bare en helt aldeles nydelig plass med fjell med litt snø på både borti der. Litt borti der. Og nå som det er helt vindstille, så er det bare helt nydelig nå. Det strømmer fortsatt innover den veien. Det siger fortsatt innover, men det står nesten stille nå, altså. Dette her synes jeg er bare så fascinerende. Der kommer mer fisk. Så nå strømmer ut for å stelle seg på utsida av brua. Og nå starter snart strømmen å gå den veien. Det er faktisk ganske mye fisk mulig her. Det er ikke seg, altså. Jeg vet ikke om jeg klarer å se det. Den så dere sikkert. Det var nok sikkert en laks.
Og det er jo typisk laksen, den pleier å sige gjennom sånne tidevannsstrømmer når det står stille. Jeg tror vi kan si at det står stille nå. Det står bom stille. Men det sier dette her. Hundrevis. Nå ser vi at vannet har snudd. Nå siger det altså utover. Sakte, men sikkert begynner det bare å sige utover, og så bare øker det på, øker. Dette er fascinerende greier, altså. Nå er det lett å se at sjøen går ut i hvert fall, så ser på den tangdokten som kommer seilende der. Jeg må bare si det at du ser hva jeg har på meg. Jeg har ytterjakke, og under den så har jeg en flis. Så har jeg på meg en flisbukse. Og det er ikke særlig mye varmt. Det er småkaldt. Men hun der sto i shorts og t-skjorte. Nordlendinger, altså. De er litt tøffere enn oss søringer når det gjelder temperatur, altså. Det er en steik. Det er småkaldt, men hun står altså og fisker i shorts og t-skjorte. Ja, da er det på'n igjen. Da er vannstanden omtrent sånn som den var når jeg begynte i dag tidlig. Klokka er snart 7. Det går mot 4. Og vannstanden er gunstig uti her. Det var god gang på forrige 4, vil jeg si. Det ble ikke all verdens mye fisk, men det var mye fisk, og det er godt nok det. Da er det spennende å fiske når det er mye fisk. Ser fisk som vaker. Nå har jeg i tillegg fått selskap av både Per og Patrick. De står lenger nede. Så nå må vi prøve noen timer til. Og så skal vi se hva vi finner på etterpå. Det er ca. 3 timer til den her stopper nå. Og det er da jeg liker best å fiske her, i hvert fall med den lille erfaringen jeg har i denne straumen. Nå har jeg også litt medvind, så får jeg litt hjelp til å få snøret om mulig lenger ut, hvis det blir nødvendig. Så var det i dag tidlig i hvert fall. Der sitter et eller annet større. Hva er dette for noe? Nei, det må være nedrett. Den er ikke stor. Bare slapp av, du lille venn, så skal du få svømme videre igjen. Fått liten kjøret full av lus. Der var det noe, gitt. Men hva er dette for noe? Det er sikkert en sei.
Da må det være en med litt seis på. Det er en sei, men det er en svær en. Ha, se den du. Der er det en til jo. Så stor! Fin sei. Den ikke. 2 kilo! Han har ikke vært før og prøvd, så det kan vi jo prøve. Det er litt sånn kvakevjestrøm. Så her er jo også en kant. Her er det dypt, ja. Der var det noe som beit på. Nei. Den sjøret. Jammen meg er den sjøret. Den tok uti der, gitt. Merkelig bånd her, altså. Nå går jeg på en grunn, steinete strand. Og så vet ikke om dere klarer å se dette her, men rett foran meg her så er det altså et stup. 2 meter foran meg her nå så går det bare bang rett ned. Kanskje til og med går inn under også. Så det er derfor jeg ikke tør å gå så langt fram. Plutselig så går jeg gjennom. Nå er det altså rett før det snur igjen. Fullt av laks i alle fall, men de tar jo ikke. Hva sier du at? Det står fullt av laks, men de tar ikke. Det står en 6-7 lakser der. Ser du dem? Ja, ja. De står og ser på. Hvor er det du ser laksene hen? Det står 4 her. Rett ned her. Der blinker den ene. Ja, men herregud, den kan jeg vel bare gå og ta med jiggen. Det står 4-5 lakser der. 1, 2, 3, 4. Så står det en borte, og så står det 3 stykker rett ned her. Åh, den er fin den her. Den er fin. Hvor er det den står den da? Den står midt i elva her, og så står det 3 der ute. Der ute? Det står 3. 1, 2, 3. Det er noen groper der. Ikke inn lenger. Hæ? Alt for langt. Du er snøret ditt der laks. Der er fisken. Og der var den etter flua di. Nei. Der, jo, hopp. Var den oppe? Var den oppe? Han etter. Han tok den nesten. Nei, hva faen da? Men der var ikke laks i nærheten i det hele tatt. Der, han står jo rett foran meg her jo. Ja, ja. Og det var altså så nært at du fikk deg en fisk at det var helt sjukt. Det var
Den er feit. Det der var en sei. Se der, ja. Du har den rett framfor deg nå. Her ute er det noe Hør fisk. om du har den rett framfor deg der. Å, der tok han jiggen. Han hadde jiggen din i kjeften. Jeg Så så, du det? jeg så det. Hæ? Jeg så det. Men det var jo bare en liten en, det, da. Ja, men det var nå en fisk uansett. Ja, ja, han var oppe og nappa inn. Eller Hele jiggen var borte.